Jeg har haft det vi før at jeg har brukt alt for noe orske til at sette den av meg selv. Det er ikke bare jeg, det er flere jeg tykker om å gjøre det samme. Men da sier jeg noe av meg, en rødt som mildt, sier vi med Asagawa, da dreier seg ikke om det, men da dreier seg om Jesus. Og da slipper noe av meg. At det ikke det nøye at jeg frelst. Vet du at det før en av stortet tog siden i samband med Åkstanda, så fikk jeg et år som har arbeidet i meg nå i hva det praktikeren 1-1. Her stender kasta brei tøyt ut av vattnet. Tøy to farsta attor om så lang tøy gonger. Tøy farsta attor. Hette her året. Kasta brei tøyt ut av vattnet. Og tøy farsta attor om så lang tøy gonger. Jeg husker om hessa samkomna. Det er praktfulle hus og mennesker, og særlig av bøttene er totalt imponeret av bøttene. Trusjen noen, vetkjeng av avun, og telt i leina vatn, telt i øynene, gamle kjeltene. Ja, vi er vi alle tøyene, selv om vi bo i havn, så har vi fyllt vi og finnet dette breie som kastet ut av vattnet. Og det skal du skal få det etter om så langt tog ganger. Sikker du? Om så langt tog ganger så skulle vi få det etter. Og til det som jeg husker om låsangerne er Torstande, teistande her, nøkkerstande køtjennom, det er ganske fysisk brei. Alt arbeid som vi har gjort her, er brei som vi kastet ut til neste atterlig. Og jeg så ikke det så ufætelig viktig, trofast, teistande, det er trofast, ganske kjeligt, ganske, men rønt ikke er godt. Og det her en mirakel, altså. Alt det arbeid som blir lagt, og nå gikk om Arsten Fjære, men jeg husker om at det er tøymer som han, og alt, penger, alt. Det her men så vet jeg til at mennesker har kastet brei ut i bøn, og i bøn. Til formet, til brei ferdig ut, og det stender så godt og prætikar noen vers 11 og vers 5. Her stender at to varst ikke vers 5 stender to varst ikke det du hever at det ut vinteren det stender om vinteren for imenska veier. Men du varst ikke hver brei for. Du kastet det ut i bøn, kanskje bøn i antan noen, eller hva det var. Så blekket du brei ut av vattnet, men du varst ikke hver dag for. Men så stender et år som jeg stryker meg under ved støren. Han han som virker alt sammen. Det vil si at vi gjør det bare som tjenere ut og kastet det ut, men han god er han som visker. Og det ble akkurat som det er godt. Jeg gjør det som jeg skal gjøre. Jeg sier det og ferdig og så gjør jeg også bostbyr bare hvem mannen kommer så selv det vi kvart og alt det der men det gjør jeg vidt alt. Skjønner jeg? Men det är att det är han som viskar det. Och så att du är ut av måten istället. Och
Så att kvällt vi var bön så fick jag en sättning i tonkon. Så kom till utläggningen. Öjliga stäst och råpande in i ömmar. Skåren, eller äkorskåren är Mitchell. Arbetsmännen är fajer. Bege tog hastens herra om att sända ut arbetsfolk. Viktor sida bygget till herra skorarens och sända ut arbetsmän till skoren. Så han till gott till det vi skulle bygga nu till inhästningen i via vera. Han avslutar rådskapen i hast och sända till Isaiah trust och sista verset. Han ger det i hast och till det som hände nu. Vi lusta och vi fylltar vi och i tyngden och ötland och gånger det mega kött. Det gånger bara så kött nu. Och så ökvalde vi var och bönna möte nu kan jag inte fylla det för i havn. Så vi kan inte här. Och en ung kvinna hon är hon var längst ut till Värne och bo i Danmark. Och hon skulle löja möte i första färden. Hon var öjla bänken. Och stod rystes där. Och knappt så höjer det lika som firmar. Hon hever funnit den ejmjuka antan. Och där ständer i Petrus brev nummer 5. En mycket tecken för det gode så han har synet tog kan sätta tecken högt. Och hon stände så här nervös och bygger. Nu såg jag efter en mynd. Jag såg en gamla slopp. Och jag antar vi bönnar och gärna som har bittnar och arren. En gammal slopp. Och framför vantet till det här till vidare tid. Inkova. Det här fram jag bönnen alltså och så är det så som man finner i lokare och så alltså det inne mot det här ligger en gammal sliten sjömauer och ropar till Herren om vetjing för förska sjöfalt och samstundes fär sjömynten från det är som mannen som ligger vid örmen och uppe och till halv mist i sådana kvalitet. Och jag ser inte tjaskat vävor. Men jag sa bara taren där runt och där ägen. Och som mannen kan han röpte om fräts och för sjöfält. Och så såg jag i en kotjo. Jag plädde åkta vaska gamla slopper för så man var just att se ut. Men där jag var ung gott om. Och så såg jag en man lite gråta, en unge med vår som är väldigt längt ut i Lövnå. Han ligger och gräter inne i kotchen och i syndanej. Och han fär så och finner sig biblerna fram under madrassene och lägger sig att läsa samstundet som är såg den här äldre gamla mannen lite och råpa. Och så minns det att samstundet att det kommer båskaper flera fär. Och man har vetjeng ombord att de förska skipen hon. Skipen skulle färra till Shetlands ötjanar, Örskna ötjanar och Skottland vid evangelien. Och så är det akkurat som rötten säger med mig. Så skickar jag ärta att du visar mig här och jag knåna det här örvise sjönna. Det är tjock som sjömäntan det är. Jag vill säga till honom att jag färg under tjötare att svära bönorna som är tjöknen och ölder är bittnar för att tycka det är tjöfalt. Ja. Och det är näka det här är väldigt bygget för tjöfalt. Och det är akkurat som nu han säger förlöjse en av vetjeng om våra kipen. Och det här är väldigt öla konkret. Ta boar när jag kan sälja, ta boar från de kan sälja alltså.
Og jeg vet at jeg vil nek bygge inni av folk her inne. Jeg kjenner nesten alt alt. Jeg kjenner jo alt. Så at Randa snakker om bøn. Og til en sånn dæver som det, da sier meg halt å, halt å, halt å, a bygge. Og ved kvart så skulle vi boja. Det stod, jeg kastet brei ut av vattnet, om så langt du i gonger. Om så langt du, så skal du få det. Og i åpenbarensene tror jeg her stender, vers 12, her stender at det fire, at du har akta etter året må innom om tål. Skal eisen i e, bjerga ter ur frastingar stundene, og koma skal og alt gjerra rutsj, a frasta teg som a gjør inn i byggvann. Jeg kom i kjøtt, halt fast vid det som du hever, vid at ånden skal teka kronet du inna. Og så har suttje i flatje og Israel og vita, Så hugsa eg við dóttrina gamla mamma og hon sé at við kom gamla kom fyrin her og ta seg um Israel um prata gei onkant og rösta onkant upp ein mørt men sé ta seg um Israel. Stongt í honum og kasta brei út av vatnet. Og her er Björkvin og her er familjan og altså eg veit ikkje men du er la Øyla særligt at og jeg tror ikke om noe rett. Jeg sier vi rann, men jeg tar ikke akkurat til. Men Sata baki la lo mai ti la senyora ma ti Lankos da pa di ru senya ita kom Lentoro son di la quas ti be Venter ha ma si yo Yesu ande la quas in ya lento Ma si es shabunai An quas ita leto Ma quasi elsti tikkum munne pöten. O, tid vita itche, gosum ein kärleitje fylltje vittikon, o tikkara pötenon, o tikkara patna pötenon, öll tei lyfter, som standa i munnen åre, tei hevi givi tikkum, til evi tøyer, Tætje da tildegon, lese og tætje åre, jeg har et givet ikon, ho, halleluja, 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 halleluja. Jesus, vi elsker deg, vi takker deg for nøye tøyna, vi takker deg for det trofeste, vi takker deg for Golgata verste, vi takker deg for det dyra bæra blau som er gjørst for synd, allt. Takk för att jag vill komma till tun och kunna göra synderna. Du är stå fyr. Åh, du fyr i tjev, Jesus. Åh, jag har ju min eget liv fjallande upp. Kvän ska hjälp mig komma. Hjälp mig tjev från Herra. Herra munnen, skapare himmels och gärna. Tack, Jesus. Det var vanskelig å reise seg da hun er sunnkjent og sannkjent, det må jeg si. Det skjedde virkelig noe inne her. Da Asa sang, det følte jeg godt. Og man vil ikke heller forstyrre det som Gud gjør. Og,
Så hvis det noen som sitter inne her og trenger til noe, så tek imot det fra Jesus. Tek imot det fra Jesus. Han gjevaren over alle de som gjever. Han nøyende god. Og han vidunderlig. Han fantastisk. Man har nesten bare lyst til å legge seg nyere og tilbyr han. Tilbyr han. Alt det som han gjorde fire år. Alt det som han har gjort fire år. Gjennom enda tøyen som vi der var livet. Og lykke siden han døde fire år under Golgata. Og det en veldig kraft i Jesu navn. Det en veldig autoritet i Jesu navn. Og det veldig kraft i Jesu blod. Og jeg tror Gud virkelig vi å rense sin bruer. Og det står i åpenbaringen om at bruden gjør seg rede. Og denne tøyen som korona har vært, så har det vært nok så spesielt. Jeg har opplevet det nok så spesielt. Og det har vært en sånn, jeg vet ikke, en sånn langsel etter å komme mer inn til Gud, å komme mer inn i Guds kraft. Jeg får lov å være det lyset som Gud har kattet dere til i denne verden. For det er så mange mennesker som lider, og det er så mange mennesker som ikke kjenner evangeliet. Det er så mange mennesker som ikke kjenner Guds kraft. Det vites slik ikke er at de har autoritet til å trakke på slanger og ormer og alt fiendens velde. Det er nok som ikke vite det enn i dag. At vi har en autoritet i Jesu navn til å stå djevelen imot, og så sier Guds ord, han skal fly fra deg. Og denne tøyen som har vært nå, så her jeg ber Gud om at virkelig sette sitt lys inn i mitt liv. For det kan være ting som man ikke vet om, som i ens liv, som Gud vil rense vekk. Vi er kanskje nok så forblinde i forhold til våre egne synder. Våre egne synder. Og det en sang som sier, pass på, du vet, lille eier hva du ser. Og det blir ofte sagt ved mennene. Men jeg vil gjerne si det her inne ved kvinnene og øsene. Pass på, lille eier hva du ser. Tøy, det var Eva som så på eple og fall. Og du har ansvar for hva du vender dine eier. Og det som Gud taler vi med om, jeg ville så grulig gjerne bare komme inn her, vi er sånn halleluja i kveld. Til Jesus lever, og det gjør han uansett. Men han har mynt meg om noen ting. Og det står, og det er om det som står i Høysangen 2.15. Og der står det om de små revene. Pass på de små revene, står det i Høysangen. Som kommer inn for å ødelegge vingården. Til de store syndene som vi ikke skal gjøre, det vet vi. Drive hår, murde, stjela, ligge, hva det skulle være. Men det er ganske noen små revere i våre liv som vi ikke klarer i vår. Og Gud er vi å rense som bruer. Og han har mynt meg om at jeg skal takke like dette frem i morgen. At det er viktig for oss kanskje å si ved Gud. Gud, vis meg hvert det er mitt liv som du ikke kan godtake, som ikke er godt. Tror jeg at jeg har opplevd forskjellige ting i livet. Og jeg må si at Gud er så fantastisk. Han er så mektig i sorg, i elendighet, i synd. Altså han kan sette mennesker så i frihet. Og han sier det, at da sønnen får sette deg fri, da er du virkelig fri. Og det skal være min vitnesbyrd i det.
For det blir ofte sagt om for eksempel alkoholiker. Øyne for alkoholiker, så du alltid alkoholiker. Nonsens. Da Jesus får sette fri, du virkelig fri. Ja, det du virkelig. Og alt andre som folk sier, det humanisme, det likner. Om sånne ting. Gud kan sette deg fri fra ødlån. Og jeg kan fortelle deg det, at jeg har vært bunden av sint. Og så jeg ble satt frihet. Og det tusenførende bedre å være fri enn å være bunden. Tusenførende bedre. Det så herlig at det som du trodde du kunne ikke unnvære, det så godt, det smakker så godt for kjøtet, og det så døylig, det vil ikke slippe det. Da du slipper ned ved det, så tenker du, dette var kreft. Rett og slett en kreft som Satan vekk i Jesu navn. Gud ville at vi skulle leve i sider. Og det betyr ikke at vi ikke kommer til å gjøre feiler. Men nå snakker jeg særlig også om det å være bonden av noen synder. Dette her som styrer deg. Du er den godt blir fristet enn. Men i dag er det jeg som styrer via den helligens kraft som virker i meg. Nå det ikke Satan som styrer meg langt. Det ikke synden som styrer meg langt. Så jeg velger bare å vende vekk. Og så kommer den hellige ånd og styrker meg. Og så kommer han til. Så glemmer jeg til og med hvert det var som frister jeg. Eller det kan være til slert, og det kan være til hva som helst. Og det som farlig ved de små revene, det at man blir så vant til dem. Altså det har alltid vært en del av en. Hva skal slertre synder, mistenksomhet, bitterhet, vi vante vi at å bli kyniske, ting som kanskje man faktisk føler det en del av en, og man ikke klarer over det. Og det således var det ikke med at for en tid siden, da jeg begynte å bia Gud under den der tøyen, vis meg hvis det nærke. Selv om det skal vi også noen rannsaker og selv, men jeg tror ikke så forferdelig mye på det, at vi skulle ligge grave inn i dere indre. For så endte det bare ved en forferdelig fordøming. Fordøming ikke fra Gud. Gud reiser opp. Gud løser. Han fordømer ikke. Han hjelper. Og så den ene dagen, så jeg har jo videre vært i fødselsdag. Jeg var kommet hjem, jeg satt meg nye og leser. Så slo det som et lyn ned i meg. Hette forferdelig som du holder på med. Og det kunne godt, altså, det var så, ble så alvorlig for meg, at det var som jeg kunne godt ha mørdet et menneske. Jeg kom i en sånn sinterne, og jeg røpte til Gud, Herre, du må firegjeve meg. Jeg har slik ikke se hvor alvorlig dette som jeg har holdt på med. Firegjeve meg. Og jeg visste det, du må ikke være inne for å døme min til Guds vilje. Du må være inne i omvendelse, så jeg omvendte meg også. Og så var det bare som, altså Gud bare, han tok det bare vekk. Det er ikke alltid jeg har opplevd det så sterkt at det ble bare vekk i et sekund. Men Hesefer, for jeg tenkte på det, at det var akkurat som, det var bare vekk. Gud ville at vi skulle omvende dere. Han ville det at vi skulle lette han rense dere fra ødlån. Så som han sier i sitt ord, vi det jo rettferdiggjør til Kristus. Dette er ingenting vi har rettferdiggjørelse. Vi rettferdiggjort i Kristus, etter vi okker helliggjørelse å gjøre. Og så er det, skal jeg komme med noen sånne små, synder, underlige ting. Jeg vet ikke om du nærken til har prøvd, for eksempel, og da du sitter i en forsamling, kanskje til et bønemøte eller akkurat, så det anker sier akkurat som du ikke er enig med, og så gjør du så leis. Så kanskje sender du blikket til noen annen, og jeg har gjort det ofte. Ja, kjenner du det? Liksom, altså, hva sier jeg nå? Ja. Og det er en synd. Wow, det er en synd. Det er en forferdelig synd. Man forhaner et menneske som Gud elsker, som Gud har skapt, og som han har frelst. Og har du nærkant i prøvd å nekte folk egne kontakt. De snakker ved deg, og du vil ikke gjøre de egne kontakt. Og du prøvd å straffe et menneske ved å ikke gjøre de egne kontakt. Det er en forferdelig synd.
Det ser ganske lite ut i åkra vær. Men det har noe ved dette å vandre i lyset. Det har noe ved det å vandre i lyset. Til vi mennesker, vi kunne gått på en sånn, det kalles subtilt, en sånn måte som henne kanskje ordentlig terke i det. Det kan ikke si, jeg vet ikke, hvor gjør du dette? At du, det liksom, det kan ikke ordentlig terke i det, men det vet godt at de, du vet godt at de straffer deg. Og du vet øsene selv, hvis du bare tenker deg om, at så løs straffer meg mennesker. Ikke kan terke fatter på det, ikke kan si at du har gjort noe galt, men du har gjort det allikevel. Sånne spesfindigheter. Og dette er ganske små ting, men vet du, små flekker, hvis du hører en pen kvitt kjole, så en liten flekke på kjolen, sa det, du vil slett ikke være igjen, du vil slett ikke være ut. Så dette er ganske små flekker, men det er en synd. Og Bibelen sier det at det som du sår, det skal du høste. Så det er, du vil ikke like høste disse tingene selv. Så be Gud hjelpe deg hvis du føler deg at du holder på med sånne ting. At du lar mennesker lide fordi du skal straffe deg. For de har ikke gjort det som du vil eller synes du skal gjøre. Det er faktisk øsene dette her at der folk snakker ved det at du ikke gjør deg oppmerksomhet. Det er øsene en måte du kan bruke til at du er ikke verd. Du er ikke verd at jeg gjør oppmerksomhet til deg. Få det ut av livet. Få alt sånt tvattel ut av livet ditt. Så du kan vandre i lyset. Fordi at Gud er så mektig til at du kan vandre i lyset og være rene og hellige. Og det står så alvorlig øsene i Bibelen at Guds dom, han kommer først og fremst i vår Guds folk. Og da Gud snakker, da vi snakker om Guds dom, så er det nøye. Det er nøye at Gud dømer oss. Han sier det, jeg dømer dere for at dere ikke skal bli fordømt sammen med verden. Det er bedre å få et her av hjørnet og vakne opp, enn kanskje å vakne opp en annen plass. Du er blevet vi og livet i nærke som har ført deg vekk fra Jesus. Altså det er nøye da Gud dømer oss. Det er nøye da han taler vi oss om omvendelse. Det er Guds nøye. Hans kærleika, han viser seg ikke bare i det at han elsker oss så løs at du føler deg virkelig elsker. Han viser seg også i det. Jeg har omsorg for deg. Jeg vil at de skulle komme ut av alt det så galt i deres liv. Jeg vil at de skal komme og oppleve frelse i livet av deres. At synden ikke skal holde deres nere, ikke stjele frimodigheten, ikke stjele gleden. Gud er så fantastisk. Det står her i Johannes, la meg se hva det heter her i våre. Han er vist nok så sliten enn da Bibelen kommer nå. Det står her i Johannes et ord som i og Sigrun her vil snakke om etter fløyfer da videre til sammen øsene. Dette her som Bibelen sier her. Han sier så alvorlig, og det kom av at dette ble livende fire med. Det var tog at det var et menneske som jeg pleide å være sammen med. Og det virket akkurat som da vi var sammen, så var alt så døyligt. Men da hun var færen, så fikk jeg sånne kjedelige sms'er fra henne, og jeg forstod hun ikke. Og det virket som det alle togene var akkurat gale. Så et kveld, så sier vi Gud. Jeg sier, Gud, hva er det som skjer? Hva er dette på hendet maten? Hva rigger det ikke? Da sier Gud ved meg, hvis man ikke vandrer i lyset, så kan man ikke ha samfellet med hverandre. Og det er noen sære alvorlige ord, og det står her. Nå rammer jeg bare 2 minutter igjen. Du er ikke engang begynt. Og det står her så alvorligt i Johannes første brev.
første kapittel, fra sjette vers. Dersom vi sier at vi har samfunn med ham og vandrer i mørket, da lyver vi og gjør ikke sannheten. Men dersom vi vandrer i lyset, like som han i lyset, da har vi samfunn med hverandre. Og Jesus, hans sønns blod, renser oss fra all synd. Altså, det fantastisk at det meningen det at da vi som tryggvande i sermen, og da man i sermen så forskjellig, så skal vi kunne heve et djupere samfunn vi kvann annan. Tror vi vandrer i lyset, og vi har ikke noe skjult agenda. Vi lever i lyset. Og det så fantastisk. Og det noe som man må be Gud hjelpe seg til. Det ikke alltid så naturlig for oss å ordentlig vandre i lyset. Det betyr ikke det at du skal gå rundt og si sannheter ved mennesker som sårer deg. Det ikke vi det å gjøre. At gjøre det at du nå skal gå rundt og liksom må sette ånden på plass. Men det her er dette vi at du i ditt indre ikke har noe skjult imot disse menneskene. Og jeg kan godt minnes, og jeg har også fortalt det før, da jeg var i bibelskolen. Da var jeg 40 år, og Martin kunne ikke komme av vi. Men vi ble enige om det, da vi hadde bygget over det, at jeg skulle fære. Det var Guds vilje jeg skulle fære. Men da sier vi Gud, da jeg nå færer bibelskolen, så vil jeg have et rent hjerte, og det skal være så rent, at jeg kan åpne det, og ønske å slippe oss ikke inn i det. Og det ga Gud meg. Han ga meg et rent hjerte. Og jeg har det så herlig av bibelskolen. Og det hvert menneske som Gud vil, skal heve det såleis. At du ikke bender fast folk skal se inn i det hjertet. Det er ikke du er perfekt. Ikke blander vi det. Jeg gjør masse dumme ting. Men det at du har et rent hjerte, du ikke bender fast folk skal se noe i det. For det er Gud som finner renset deg. Og dette er det som han vil for ødel. Og det er ikke noe som vi skulle føre i fordømmelse. Gud sier vi med en affær. Han sier, hvem er en affær? Fordømmelse fører til forsømmelse. Det fører ikke til noe godt. Det som fører til noe godt, hvis du er bunden av noe, og du vil bli fri fra noe, det er å søke Gud, takke imot det fra han, og stole på at hans hellige ånd skal forandre deg. Akkurat som det ordet som hun sier, Ranva, at mens du ser på Jesus, så blir du forvandlet til det samme bildet. Og dette er av Herrens ånd. Ikke av egna kraft, ikke av kjøttkraft, for så har Jesus ikke på oss å dø. Så har vi klart å leve, men Jesus dø fordi vi skulle få hans kraft. Og i hans kraft sikrer vi det. Og han skal ha alle æren og takken i Jesu navn. Hin helten Ranva, må vi takke neste ferd. Ja. Men vi må også lære å beherske oss. Og det er akkurat det som vi sier. Guds år er så rukt. Altså, jeg elsker Guds år. Det er så djupt, og du blir aldri livet, altså. Og det er dette her, at Jesus er landardømmer Guds. Jeg elsker det året at han er landardømmer Guds. Og hva innebærer det? Ha? Og vi har så godt her på morgenen, bæg om att sova över akruten och djepa frat att vi vet inte om det som du sovar måttnet eller myskri om kvölde. Atlant är en sovar, du varst inte kvete på frukt, hettar eller hitt eller bäg tvea. Det är så rukt och öjtis i vägen och östnet är här som är gudspaten tillstanderen. Och till nämligen det här året som östnet har talat till mig, tillstanderen. Antallig tilstanderen til okkurna. Og så er det kommet at Øysten Tilmon at helt fra början og til dagen i dag har vi vært til stender at til imenskar tøyer episoder for at heimer var skapt og til dagen i dag
Og i gamla testamentet jeg var inne at Johanne, at det var den gamle sottmalen, og det var sånn som henne, så var det hæsar togene, så var det hæsar togene, så ble det en konka tog, og så profeterer av deg, og så tås av deg om det som var i vant, det landet dem og gods, at Jesus skulle komme. Og så vi til togene at Jesus kommet, og han vurste, og han åpenbæra i landet om Guds. Det som får fortapt og etes hava, som gikk gale. Det kom Jesus inn, og han rattet etter oppåt. Han bøyte altså djevelen i helen, og han sikret i djevelen, og han kastet han ut, og han hever valser okken, og han hever frelst okken, og han vil give okkur et uppdrag til at færa ut og gjøre et folkasløy til lærsmann. Og vet, vegna hans kraft som han lova i høyla i andas kraft iver alt folket, iver alt alt, vet det sendt ut til at vera det som Jesus var av folk, til at bo evangeliet, virka og i hans kraft. Du vi? Har du fengt det? Og det innebærer så rævlig anegg alt det her vi gos rydde. Det innebærer så rævlig anegg, det innebærer også anegg. Hvorfor tøyer vi tøy? Jesus ble født inn i tøyens fytlostenter. Da ble Jesus født. Og vi faktisk fra at Jesus var født og skulle fære ut og bo evangeliet, gos kunne de høyre, tenker vi tryggest ikke, ikke fortelle dem om, så de kunne høyre, allt detta här till ochkar och apert. Och vet faktiskt så Jesus för till himmel så lever vi i ända tojne. Och vet det är fyra kartoj och vet det är nice toj. Och vet det är ännu närre ända tojne än näkran toj. Vet är det alltså tälta toj mot att tickar nästan i sista minutte och så tosa kus år öst med här som upptäcker med här. Du vet att tosa Jesus och hon var inne i avvärning om att små av revarna att god rötsa sig här ett ögendomsfolk och att ge bror sina klara. Men så ständer han var ett ögendom som är fröstande till era liv just nu har mig och så åker han i störor och så säger Jesus i Matteus 40 och så tar vi er av nåa dövon. Och det tror jag att livet tar gånger akkurat på samma måte till de äter och de dräcker och de giftas och de borste giftas och de arbetar och allt det som vi gör till allt okej. Det är till livet här som vi tävlar. Men så överar han. Någon överar folk om man har frälts så. Och så ständer det om folk att det blir överar att visst det skulle bli frälst och släppa ont av syndaflånen så måste det komma in i den båten som är bygget till hon. Så det kunde öja bjärgingarna. Men det stendur at det kallt du bare løyve av sted. Og det skatt du ångkund til året. Takk inn til døgn. Lett å tale til døgn. Og det skatt du ångkund. Det lød du bare løyve blå vi. Og så får vi det skal være bedre i morgen. Det skal være bedre. Og vi tror jeg så. Det skatt du ångkund til kallt du bare løyve hen. Og det blir fortapt. Altså, det gikk under i vattnet. Så det får du inte in i frälsörsarna. Och så stände det här så avvärde Jesus om där tog mot henne. Och om att det var bara fem som slåpp och tog det här olja lamporna. Och vad heter olja lamporna? Tog det här en livande samfälla vid Herran. Det stände att det kom svövner att det är attlar. Tänkt. Och det tänkt. Hon säger om, det kom tänkt att det är alla. Känner vi inte till dessa tänkterna, om vi är ärliga mot oss själva, att det kommer tänkt åken, som Jesus överar, då han säger varskvärt, det må vara vägen. Du har visst när tjauren kommer, då må vi vara vägen. Då vi vet inte varför något är vägen, och han kommer. Och ta mig när Jesus vi ta en människa sonen kommer attor. Vi vet inte. Och vi vet inte vad tog det av er. Då må vi vara vätgen.
Då säger han, det som jag säger vid dig, det som jag säger vid dig, det är vete. Och vete till röjar, och vete byggven till mina återkomma. Det vet er i tog episoderna att Jesus alltid kan komma åter, och att vi må vara vete. Och jag säger det, och det är alltid så... Det avvirkar mig allt och lyckas stärst. Det är så viktigt. Det är bara så viktigt att vi är och vätjen och att vi är och klar. Så det är en kärleks en kärleks rött faktiskt från himlen. Att vi höjde hans här rött har han kämmer. Vakna. Vakna till som svävor. Och röst upp från dejon. Det är året ligger ofta framme i mer. Att enta om man är dejor så kan man rösa upp och vara levande. Säkla profeterar till de dejor bönerna och delen och de samlar sig och de fick köta och han blåste löv i det och det blev löv. Och så ska anten blåsa löv i det och löv i mig. Då jag vet vilja vara vita Jesus kommer att. Det var inte om jag för vid mikrofonen och spurte det kring för ankeltan. Så är det 100% säkert att vi vill att vara vita Jesus kommer att. Och inte bara vet, eller bara är. Jag kan inte näka på ett och säga vid Jesus till ett slä år som i häve. Att ha en nova för en i ärstena så blir att familjen bjärka in i ärstena. Familj. Att familjen kommer vi, det så vet du, går vi. Ha? Det är vid ögonen att jag bänkar att allt må nå och komma in i freds och arsena som är Jesus Kristus. Och så färdar vi ta hem till brittla i balansen, sa? Och ta värre än det över. Halleluja Jesus, lansens blå i ligelen till självan himmelen. Halleluja, till sigur. Och Jesus har kraft att ge oss. Och i alla är att visst tid här var något som tid av hot till att det har varit biofyrer till gång. Och så kommer fram och ser här och öter ser här. Men så att de ska sätta en låsang upp här som har runkat sig mer. Nu är det av oss. Och han och det var Jonas som sen mamma lust efter Jesus. Och det är Hillsong och där syns jag Awake my soul. Alltså, väck upp mina sal. Väck upp mina sal. Väck till att tillbya lovprisa. Som Asa säger. Hur så störst vapen det är. Och med att anta härlig och myskelsins av lovprisa gode. Och så östning av er i bön. Att väcka upp bönerna och bönar löjve. Hur så det är alltså ger att Guds öra lustar. Och ser trunna i bönene till okon och fer att viska. Då jag lyfter ner till jag var så ett ja och så ett amen. Guds år. Guds lyfter till okon. Så skulle vi inte sätta då? Och så medan till om det är medan han kajrar så kunde vi kom konstant upp i allt det. Och så om du över hos och kom fram eller att du hever okost. Eller att du ska färda till åkran och säga åkost år, så ger det. Och lätta kunna också göra det ut i det dagliga denen att lätta Guds rydde. Det är Guds rydde er innan och i åkon. Viska. Och i samfällan. Det är vi som skulle avviska samfällan. Du vet det är jag skuts. Jag har själv sikrunga va? Ja. Vi har en hälsan till Omkran som sitter äntligen eller att han skärmar. Jag ska fortälla om något som jag upplevde då jag satt på en husmöte annan för någon annan sjön. Så sunnjokor. Han där sann som bröt mot hjärsta gott, låta vara rent. Bröt mot hjärsta gott, evil just här. Jag är lejre smyrestu, mynta och bok med heta bie. Och jag sang det virkelig av hjärta. Och knappliga så talar hela Anton till mig och så säger han sig kron. Tog heven öka och emot det och så namngav han en person. Och jag visste det så väl. Det var en person som jag omgäxt. Men
Jeg har trusta nyår, og jeg led bare som om. Men jeg måtte så teka det opp, og fyrirgjøve som person. Jeg bekjente det eisen for ene som vi er her, og jeg fyrirgjøve personen. Og det løst noen fyrirgjøve som jeg har tatt så. Det at du fyrirgjøver til personen. Det som personen har sagt, så er det noe ljøtt for meg. Løsten hun gjør det her, at du fyrirgjøver som person. Jeg skulle så ikke fære til han, men spyr hele andan hva du skal. Om du skal fære til vi kommer til, etter at du bare uten å stytte sinne, sier at jeg fyrirgjøver som person. Det er løsten. Så vær du fri. Ja, amen. Takk til deg. Så har du køyret deg her også. Han tar loss han kjenner Hillsong, Awake My Soul. Det er så gøy, Orla. Skal vi ikke røy, sakken?